Og det jeg har lært senere, er at akkurat dette med å Det er kanskje det viktigste vi gjør når det gjelder det å bygge drømmelivet som vi snakker om, er å kunne anerkjenne når det faktisk er det jeg kaller lengsel og misnøye, som er guddommelige tegn på vekst, egentlig. Og ta det som tegn på at nå er det på tide med en vekst, nå er det på tide med en endring, det er et eller annet som skal skje. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og i dag hadde jeg gleden av å møte Anne Buran Øyen. Hun er livsveileder, foredragsholder, inspirator, hun driver neste nivå, og hun er en ustoppelig gründer med store drømmer som hjelper deg å være alt du kan være og alt du er ment til å være. Og jeg synes det var veldig interessant fordi at vi snakket om at vi alle kan forvandle livene våre uansett hva som har skjedd og uansett hvor vi er. Og det er Anne et levende eksempel på. Hun forvandlet livet sitt selv på alle områder i sitt liv. Kjærlighet, karriere, velvære, helse. Og hun gir også noen gode tips i dette intervjuet om de neste rette stegene som vi kan ta akkurat nå. Jeg fikk også noen aha-opplevelser, så jeg gleder meg til du skal få se intervjuet. Og mens du er her, så vil jeg gjerne at du abonnerer på YouTube-kanalen min. Det gjør du under her, og hvis du klikker på bjellen, så får du varsler om nye videoer. La oss møte Anne. Hei Anne, hjertelig velkommen skal du være. Tusen takk, Jannike. Dette er veldig hyggelig å få lov til å være her og snakke med deg og ja, snakke om noen interessante temaer som vi begge interesserer oss for. Setter veldig stor pris på det. Ja, jeg har jo nylig egentlig oppdaget deg og synes du driver med masse spennende. Du har da et selskap som heter Neste Nivå, og du hjelper folk, tusenvis av folk faktisk i Norge og Sverige, finne sitt potensiale, også gjennom kjærlighet og det å leve drømmelivet. Og det er jo mange som snakker om dette drømmelivet. Og jeg har lyst til å starte med, hva er drømmelivet for deg? Og vi skal litt inn på din historie og hva som har hjulpet deg å endre mye og hvorfor du gjør det du gjør i dag. Men et drømmeliv, det kan jo høres litt sånn klisjéaktig ut. Så hva er egentlig et drømmeliv for deg, og hva er det du hjelper folk med? Ja, takk for spørsmålet, for det er jo sant det du sier, at noen tenker at å, det høres jo litt klisjéaktig ut, og alle snakker om dette drømmelivet, og det kan virke litt pompøst kanskje, til og med for noen da. Og for meg så er ikke drømmelivet er ikke egentlig en statisk tilstand, men det er mer en opplevelse av å alltid følge strømmen av min egen livskraft, som jeg liker å si. Drømmelivet er jo, det jeg tenker er viktig at vi vet, er at jeg tenker det er jo helt unikt for oss, ikke sant? For deg, noe som er drømmelivet for deg, er ikke drømmelivet for meg eller for noen andre. En av de tingene jeg drømte om var jo det å bli Kiss-artist, husker jeg, da jeg var 5 år. Da skulle jeg bli, når jeg blir stor, så skal jeg bli med i bandet Kiss, og ha sånn flott ansiktsmaling og alle de tingene der. Og så drømte jeg om å bli ballettdanser, var jo også en annen ting. Det var noen av de tingene jeg drømte om, og jeg tenker at det var jo egentlig, sånn jeg ser tilbake nå, så var det uttrykk for min lidenskap for å inspirere og berøre andre. Og så når det gjelder det med dans, så følte jeg jo det. Jeg danset ballett, og på et tidspunkt så utdannet jeg meg til å bli danser og jobbet som det i mange år, så det var jo en drøm jeg faktisk fulgte. Og som jeg bare, ja, jeg elsket jo akkurat det. Jeg elsket å danse, jeg elsket å undervise dans, jeg elsket å, ikke sant, alt som hadde med dans å gjøre egentlig. Så er det sikkert også, som du sikkert har opplevd, Jannike, og også deg som hører på, at det er jo noen ganger i livet vi kan gå etter noe som vi virkelig elsker, og så kan det komme til et sånt punkt hvor vi kjenner at men jeg føler meg ikke, dette er ikke riktig, eller jeg er ikke lykkelig, eller det er et eller annet som ikke stemmer. Så det, jeg tenker det er noe viktig der, nå er vi liksom veldig inne i en sånn personlig historie som meg da, men jeg tenker det er et viktig, inni der er det et viktig svar på det du spør om. Jeg hadde en sånn opplevelse
på et tidspunkt om at jeg kollapsa en gang, husker jeg, når vi trente til en, eller øvde inn en dans med noen andre dansere. Og det var et sånt øyeblikk, for jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre med det, og jeg bare liksom fortsatte som om ingenting hadde skjedd. Og det var nok der det kom en sånn innsikt hos meg om at ok, jeg elsker jo dans, jeg har fulgt drømmen min, men jeg elsker ikke livet mitt. Og så det var enormt mye lengsel og misnøye i livet mitt. Rundt mange ting, egentlig. Egentlig var det ingen områder jeg syntes fungerte. At jeg, dette med kjærligheten, det fikk jeg ikke til. Det var liksom masse dårlige relasjoner. Og det var, økonomi var vanskelig, og jeg syntes jeg jobba hele tiden. Og det var liksom veldig mye kamp og strev i det. Og det jeg har lært senere, er at akkurat dette med å, det er kanskje det viktigste vi gjør når det gjelder det å bygge drømmelivet som vi snakker om, er å kunne anerkjenne når det faktisk er det jeg kaller lengsel og misnøye, som er guddommelige tegn på vekst, egentlig. Og ta det som tegn på at nå er det på tide med en vekst, nå er det på tide med en endring, det er et eller annet som skal skje. Ja, det gir jo mening, fordi jeg tror ofte at vi bare aksepterer at vi er der vi er, eller forsøker å akseptere det, for vi tenker, sånn som du sier, ja, men det er jo min drøm å være, eller det var min drøm å være danser, men så sier du, men jeg elsket ikke livet mitt, og i hodet da så kan det være, ja, men drømmen er jo å være danser, så nå må jeg være fornøyd med det da, nå må jeg ikke forvente for mye. Og jeg vet jo at du også ble deprimert, og det så ganske mørkt ut og håpløst ut hos deg. Så hvordan var det du klarte å vende om den? Hva var det du fant som gjorde at du er en stor gründer i dag da, og jobber på det nivået du gjør og hjelper så mange mennesker? Altså, hva var det som snudde i deg? Ja, det er jo veldig interessant, for at når jeg ser tilbake nå, så tenker jeg jo hvordan livet mitt ser ut i dag. Da jeg hadde jo ikke kunnet gjette det, sant? Hvis jeg trenger ikke å gå så veldig mange år bak i tid, for å, ikke sant, 5 år bak i tid, så hadde jeg aldri kunnet gjette at livet mitt ser ut sånn som det gjør i dag. Det første som var et sånt steg for meg da, fra den tilværelsen, det var at jeg nettopp, akkurat da visste jeg ikke akkurat hva det var jeg gjorde, men jeg begynte å anerkjenne lengsel og misnøye, og lete etter en ny vei på en eller annen måte, som tok meg til at jeg innså at det var jo andre drømmer jeg har hatt også, at jeg hadde lyst til å bli ingeniør. Det høres kanskje litt sånn spesielt ut for noen, fra danser til ingeniør, men for meg så var det den veldig riktige veien. Jeg ønsket å bruke den delen av meg. Og så hadde jeg selvfølgelig masse grunner til at jeg kan ikke begynne på en ingeniørutdanning. Nå er jeg snart 30, og ikke har jeg penger, og ikke har jeg tid, og jeg kommer ikke inn sikkert. Og hvis jeg gjør det, så får jeg det ikke til. Det er så lenge siden jeg gikk på skolen og blad, ikke sant? Det var jo alle de tingene der. Og det var da jeg hadde den opplevelsen med faren min, på et tidspunkt hvor vi satt på terrassen hans og snakket om disse tingene. Og så borret han blikket sitt i meg, og så sa han, Anne, hvis du tror, eller hvis du synes det er vanskelig å ta den avgjørelsen nå, hva tror du at du kommer til å synes om 3 år? Og det var bare sånn, ok. Da skjønte jeg jo at når det er noe som veileder meg i en retning, så nytter det ikke å gå og ha masse unnskyldninger og vente og utsette og vente på at det skal passe bra eller bli komfortabelt. At jeg må bare gå i gang. Jeg må ta ett steg om gangen, sette den ene foten foran den andre. Så det var det jeg gjorde, og jeg startet på ingeniørutdanning, jeg fikk drømjobben som ingeniør, og så går det noen år, og så kommer den igjen, ikke sant? Den der lengselen og misnøyen, nå er det på tide med noe nytt. Og den ene delen av meg tenkte, nei, det var litt sånn frustrert. Og samtidig så var det en annen del av meg som husket det jeg lovet meg selv den gangen da, at nå er det, altså når livet veileder meg i en retning, så skal jeg følge den delen av meg. Så skal jeg gå i den retningen, selv om det kanskje er ukomfortabelt og upraktisk og fryktsomt og alle de tingene. Men at det, når en del av meg veileder meg i en retning, så er det jo en grunn til det. Det er sjelen min egentlig som kaller på meg i den retningen. Det er en grunn til akkurat det. Og jeg hadde jo siden jeg oppnådde den drømmen
om å bli ingeniør. Fordi en liten brikke av historien som jeg ikke fortalte der, er jo at det var veldig mye av livet mitt som endret seg da. Så jeg begynte å endre noen ting. Jeg opplevde at livet mitt ble mye mer stabilt på mange måter. Jeg fikk mye mer orden på helsa mi og mange ting. Og samtidig så ble jeg veldig nysgjerrig på, ok, hva var det som skjedde her egentlig? Hvordan kan jeg løfte livet mitt så veldig fra et sted til et annet på så kort tid, egentlig relativt kort tid? Og jeg fikk, jeg jobbet meg gjennom, ikke sant? Jeg ble mye mer, jeg ble rett og slett en mye mer glad person. Fra å ha mye problemer med depresjon og leger som mente at jeg burde gå på medisiner, men det begynte jeg aldri på. Så skjedde det en endring gjennom det å følge en del av meg som visste at jeg skulle noe annet i livet. Så skjedde det noen ting der, og da ble jeg veldig sånn åpen og nysgjerrig på selvutvikling, og det tok meg gjennom noen forskjellige ting som jeg fikk veldig mye verdi av. Og så var det på et eller annet tidspunkt, så kom jeg over da denne mentoren min, Mary Morrissey, som underviste et system. Ok. Ja, og da skjønte jeg at ok, deler av dette systemet har jeg faktisk brukt ubevisst, men ikke fullstendig, at her var det veldig mye mer for meg, og at når jeg virkelig begynte å sette det i system, sette det i system i livet mitt, og virkelig bruke de prinsippene, så altså, vil jeg si at det var et helt annet nivå av forvandling i livet mitt. Ja. Hvor det løfta seg. Et eksempel på det, sånn helt konkret vil jeg si, en ting er jo ikke sant, det jeg gjør i dag og sånne ting, og det er jo fantastisk å ha et arbeid som jeg elsker. Jeg tror kanskje det som er det største beviset på hvor stor den forvandlingen var, er fra å være da til jeg var i midten, oppe i 40-årene da, over 40 år, aldri hadde vært i et kjærlighetsforhold hvor jeg følte at det fungerte. Jeg følte at jeg hadde det bra. Det hadde bare vært en sånn kamp til å være i et forhold nå vi er forlovet, og jeg kjenner meg så takknemlig hver eneste dag når jeg våkner opp, for å få lov til å våkne opp ved siden av den mannen, og alt det som vi har bygget sammen rundt det. Og det tenker jeg, det skjer ikke av seg selv. Det skjer ikke av seg selv. Så der var det. Ja, nå blir jeg kjempenysgjerrig på denne forvandlingen og denne metoden eller strategien som hun har, fordi vi har jo coacher innenfor det meste, ikke sant? Innenfor kjærlighet, innenfor business, spirituell utvikling. Men her virker det som du fikk en total forvandling på flere nivåer. Har du lyst til å dele litt om denne metoden, eller de tankene eller perspektivene som hun, denne læreren, har lært deg da? Ja, absolutt. Absolutt, og det er jo interessant det du sier, for vi kan jo jobbe innenfor noen, et område. Her så, måten både hun jobber på da, og jeg jobber med mine kursdeltagere på, er jo ved å skape en visjon for alle områder i livet først og fremst. Det betyr ikke nødvendigvis at vi skal sette action på alle områder samtidig. Det kan bli litt kaotisk, men vi vil anerkjenne også at vi ønsker et fullspektrum liv. Det vil si, jeg ønsker ikke et liv hvor jeg har en fantastisk karriere, men relasjonene mine er døde. Mm. Ikke sant? Eller jeg har masse penger, men helsa mi er veldig skranten. Vi ønsker et fullspektrum liv, så jeg tenker at uansett hvilket område vi jobber med, så vil vi også vite, det er i hvert fall sånn jeg jobber, at vi vil vite hva vi ønsker oss i alle områder i livet hvis vi kunne velge fra øverste hylle. Og det er jo en av de første tingene vi begynner å jobbe med gjennom denne metoden. Altså for det første så er det jo dette med å anerkjenne lengsel og misnøye. Det tenker jeg er et sted hvor vi allerede der veldig mange kan bli fastlåst i å... Har du en hund bak i deg? Pusser opp. Åja. Er det veldig høyt? Tror du var en bikkje? Nei, det går bra. Ja, så, tåle det. Om det funker. Lengsel og misnøye, tenker jeg, er veldig ofte beskjed fra sjelen.
om at det er på tide med en vekst, at det er på tide med en endring. Ofte så tar vi det som, ikke sant, hva skal jeg si, jeg skal jo ikke være utakknemlig, ikke sant, jeg skal jo være fornøyd med det jeg har, eller vi vet ikke helt hvordan vi skal lese det, tror jeg veldig ofte, men det er en måte å lese det på, å anerkjenne lengsel og misnøye som guddommelig tegn på vekst. Det betyr jo ikke å dyrke misnøyen og sitte og pakke seg inn i den og fokusere på den, men å anerkjenne at okay, her er det et sted hvor livet mitt viser meg at det er potensial for mer liv, rett og slett da, for mer liv. Så det, det tenker jeg er en veldig viktig bit aller først, og også da vite at du er mer, at du er mye mer enn det. Du er ikke problemene du står i, du er ikke historien din, du er ikke engang kroppen din eller personligheten din. At du er mye mer enn det, og at det potensialet du har til å skape er enormt og uendelig, egentlig. Men at vi har en tendens til å se på, vi har en tendens til å se på livet sånn som det har vært frem til nå, og hvordan ting er nå, som en slags veileder for hva vi er i stand til å gjøre. Og det er der hvor vi tar det videre til det neste, som er et spørsmål som jeg alltid stiller, enten jeg holder webinar, eller vi jobber med et kurs, eller hvordan, hva vi gjør, så har jeg et spørsmål som jeg kommer tilbake til igjen og igjen, og det er, hva ville du elske? Med andre ord, hvis du setter til side av den delen av deg som sier, ja, men det er jo sånn og sånn, og hvordan skal jeg få til det, og det er jo ikke mulig, og bla bla bla. Hvis vi setter alt det til side, og trekker det inn til spørsmålet, hva ville jeg elske? Hvis livet mitt 3 år fra nå kunne vært akkurat sånn som jeg drømmer at det skulle være, hva ville jeg elske innenfor helse og kjærlighet og frihet og virke, altså det jeg gjør med min tid og mine egenskaper? Og grunnen til at det er så viktig, mener jeg, er at hvis vi er villige til å virkelig gjøre det, så vil det vise seg noen ting for oss som ikke viser seg når vi bare spør hvordan skal jeg få det til, og hva tror jeg er mulig for meg ved hjelp av mitt fornuftige selv. Fordi vårt fornuftige selv vet egentlig bare hvordan vi skaper mer av det vi allerede har. Så da blir vi liksom bare gående i en sånn loop igjen og igjen og igjen og igjen. Så ok, jeg anerkjenner at det er lengsel og misnøye i det og det området i livet mitt. Hvis jeg skulle erstatte det med noe annet, hva vil jeg elske å erstatte det med? Og ofte så liker jeg å tenke da 3 år fra nå, fordi, ikke fordi det trenger å ta 3 år å skape en drøm nødvendigvis, men fordi når vi tenker 3 år, så åpner vi sinnet. Vi lar sinnet få lov å drømme mye mer fritt. I motsetning til å si et år fra nå, så kan vi begynne å prøve å beregne oss frem til, ikke sant, hva tror jeg er mulig i løpet av et år, og hva fikk jeg til det siste året, og så videre. Så det er, vil jeg si, grunn, altså det er i hvert fall der vi starter da, det er der vi starter i den metoden. Det er liksom den første biten som jeg kaller visjonsfasen, og så begynner vi å lage en visjon for livet basert på det, basert på anerkjenne lengsel og misnøye, hva vil jeg elske, og se på alle områder i livet, og virkelig drømme frem det drømmelivet, og sette hvordan til side. Ikke være bekymret for hvordan skal det skje, fordi det er faktisk ikke, vi kan ikke tenke oss frem til det. Så det, og det er ikke jobben vår engang, å gjøre det. Mener du da at vi skal drømme veldig stort? Fordi at hvis vi virkelig går inn og tenker, hva vil jeg elske? Så i hvert fall for meg så kommer det noen store drømmer opp, og de, du sa vi skal legge hvordan til side, og samtidig så tenker jeg, men det er jo nesten for godt til å være sant, eller hvorfor skal jeg ha det så veldig mye bedre? Jeg tror kanskje flere tenker det enn alle andre, hvordan kan jeg få drømmemannen og drømmekarrieren, og det, ja, jeg vet ikke, bo ved vannet hvis det er det du drømmer om, når ikke alle andre har det, altså hvorfor skal jeg være så heldig? Jeg tror nok det er en sånn mentalitet vi har, at vi skal ha litt føttene på jorden og kanskje ikke forvente for mye av livet, og leve så stort. Så jeg tenker, hva gjør vi da med den underbevisstheten som kanskje driver og saboterer? For en ting er jo å sette på papir,
og se hva drømmen er. En annen ting jo faktisk å tro på det, kanskje. Så hva da neste steg? Mener du at vi må da tro på det? For det noen lærere som sier, nei, du må ikke tro på det, du må bare leve det. Hva dine tanker om det? Ja, ikke sant? Interessant. Ja, det jo det neste, det dette opp det neste steget etter, og det klart, de stegene går litt over i hverandre, og det tre hovedfaser som jeg godt kunne tenke meg å snakke om, og det ene jo visjonsfasen vi allerede har snakket om, men de går jo litt over i hverandre selvfølgelig. Det jo ikke en sånn helt lineær prosess. Fordi det neste er jo nettopp det som du sier akkurat nå. Det å vite det at når du drømmer frem et liv som utenfor det nervesystemet ditt kjenner som det normalen i dag, så vil jo det et mønster av livet du lever i dag. Vi kan kalle det et mønster. Og det, for å gå litt mer inn på det, vi har jo alle, altså hvordan skapes resultater? Vi har noen tanker som genererer noen følelser, som gjør at vi tar noen handlinger, som skaper noen resultater. Det egentlig den enkle varianten av det. Så det mye som skjer imellom der, men det betyr at alt starter i tankene våre. Vi har noen tankemønstre, som igjen, det ikke den du det ikke den jeg men det noen mønstre som vi opererer utifra, som overbevisninger, hva jeg tror mulig, hva jeg tror ikke mulig, hva jeg tror om meg selv, hva jeg har opplevd tidligere, mønstre som nedarvet fra generasjon til generasjon, og så skaper jeg noen resultater utifra det. Som betyr, ikke sant, jeg har sånne og sånne relasjoner, jeg har så mye penger på bankkontoen, jeg har det så gøy på jobb, ja, alle de tingene. Og så vil det jo da være med en gang jeg da begynner å tenke at jeg kan bevege meg utenfor de mønsterne, så vil jo nervesystemet mitt si, du, hvem du tror du Hvorfor tror du at du fortjener det? Du kan jo ikke få til det. Du har jo aldri gjort noe sånt før. Du har jo ikke tid, og du har ikke penger, og du har ikke kontakt, og du har, ikke sant? Så, og jeg tenker det som det viktige i det øyeblikket er jo nettopp å vite hva det er. På samme måte som jeg vet at lengsel og misnøye er guddommelig tegn på vekst, så vet jeg at tvil, frykt, bekymring, advarsler, motargumenter, distraksjoner, utsettelser, alle de tingene, det bare mine nåværende mønstre som prøver å holde meg der jeg egentlig. Unngå at jeg... Det litt som sånne troll i eske som står på kanten av komfortzonen, og når du begynner å nærme deg, der så popper de opp, ikke sant? Hvem det du tror du er? Og det jo akkurat der hvor veldig mange da tar et steg tilbake og sier nei, ja det nok sant. Nei, hvorfor skulle jeg klare alt dette? Nei, hvorfor skulle jeg fortjene? Nei, hvorfor skulle jeg... Og tenk om ditt skjer, og tenk om datt skjer. Så akkurat der ligger det mye magi i å vite at dette bare et tegn på vekst. Dette bare et tegn på vekst. Det gode nyheter. Hvis jeg villig til å sette den delen av meg til side, og navigere videre etter hva vil jeg elske. Og det en sånn test som vi gjør i den første fasen, som en måte å teste drømmen på. Et av de spørsmålene vi stiller i den testen er det noe godt i denne drømmen for noen andre enn meg selv? Og hvis, ikke sant? Og når vi snakker om, det trenger ikke å være mer komplisert enn å snakke om en kjærlighetsrelasjon. Er det noe godt for noen andre enn meg selv i at jeg har møtt kjærligheten i mitt liv? Ja, selvfølgelig det det. Det godt for han, det godt for barna hans, det godt for alle de jeg jobber med som også leter etter kjærligheten og ser at det mulig. Det godt for alle som møter meg egentlig, fordi den kjærligheten, den sprer seg jo, ikke sant? Derifra som ringer i vann. Sånn at når vi ofte sitter og tenker at ja, men det egoistisk, eller det handler bare om meg og min egoisme, så vil hvis det noen som tenker det akkurat nå, så vil jeg invitere til å tenke på nytt om det. At kan det være sånn at hvis du virkelig følger det din sjel kaller på, så det veldig mye godt i det for veldig mange andre enn deg. Faktisk. At det bare handler om deg eller meg. Eller. Det jeg tror er skummelt for mange, det nettopp det vi har snakket om nå. Altså at du vet fortiden, du vet hvordan du tenker, du ser disse blokkeringene, og så vet du ikke den delen av deg selv som lever fremtiden, fordi den har du ikke erfart ennå. Så vi vet jo bare det vi vet.
Så det jo en sånn leap of faith og en dypere connection med noe som vet inni oss. Og jeg tror mange av oss har den fornemmelsen av at det noe dypere I meg som vet. Og for meg så handler det litt om vågemot og våge å stole på det. Våge å tenke de tankene at jeg verdt dette. Jeg fortjener det. Jeg ønsker å gi meg selv den selvkjærligheten og følge det indre kallet. Så slik jeg ser det da, så det også et valg på et nivå at vi velger å tenke de tankene som vi vet gode for oss og ikke det som holder oss tilbake. Og da, I min erfaring, så det ofte bra å ha et online-program eller ha en lærer eller ha noen som hjelper oss, fordi det så lett å falle tilbake hvis vi skal gjøre alt selv. Ja. Derfor jeg opptatt av å snakke mye om dette, fordi jeg opplever så mange kvinner som holder seg selv tilbake, som I dårlige forhold eller en dårlig arbeidssituasjon, og så føler de seg støkk, og så tenker de, ja, men kanskje jeg ikke fortjener mer, og hvordan. Mm. Så vi har snakket litt om visjon, vi har snakket om den fasen hvor ting begynner å komme opp, denne trollet. Hva da neste fase? Det bare... action, eller det noen det energier, eller det... Det action, faktisk. Det var fint at du sa det. Og for øvrig så hadde jeg lyst til å ta det litt tilbake, for du spurte meg jo om dette med tro I sted. Ja. Og en fantastisk historie om det jo nettopp som jeg tror gjorde, som løsnet veldig mye for meg, det historien til min mentor Mary Morrissey, fra hun var 18 år gammel, hadde diagnosen alvorlig nyresvikt. Dette var jo 60-tallet, så da var det jo egentlig en dødsdom. Hun hadde fått beskjed om at hun hadde kanskje 6 måneder igjen å leve. Og så hadde hun akkurat fått en liten gutt, som var 7 måneder gammel. Så det var den situasjonen. Og så fikk hun hjelp av en kvinne som da spurte henne, rett og slett, hva som har foregått I livet ditt. Og så viste at hun, Mary, hadde hatt veldig mye tanker om, det var mye skam, ikke sant, rundt dette som hadde skjedd, og hun var en slem jente, og hun fikk ikke lov å leke med venninnene sine lenger, fordi mødrene til venninnene, de bare, nei du, sant, akkurat som hun hadde en smittsom sykdom, fordi hun hadde blitt gravid, og da var hun 16 da hun ble gravid. Og så sier denne kvinnen da som hjelper henne, dette kvelden før hun skal opereres, de skal fjerne den ene nyra, og så har de da sagt at da har du kanskje 6 måneder igjen å leve etter at vi har fjernet den nyra, det det legene sier. Så kommer denne kvinnen inn til henne på rommet, det ei som da går og, som hun sier, tilbyr bønn til de som skal gjennomføre alvorlige operasjoner dagen etter, men det hun egentlig gjør jo å hjelpe Mary med hvordan hun tenker rundt alt det som foregår. Så hun spør, ikke sant, hva det som har skjedd, og så får hun vite om alt dette, og hun har blitt gravid, og sant, får ikke lov å fullføre high school, får ikke lov å leke med venninnene sine lenger, masse skam. Og så spør denne kvinnen, ikke sant, hun forklarer jo hvordan alt skapt 2 ganger. Først I tanke, og deretter I sinn. Og når vi vet at når du tenker på noe skummelt, så slår hjertet ditt raskere. Kan det da være sånn at når vi tenker nok giftige tanker om oss selv, så kan den giften spre seg I kroppen vår og gjøre det som kroppen gjør akkurat nå da, hos deg? Og kan det være sånn at vi gjør noen ting sammen her og nå, og at all giften som I kroppen din forsvinner inn I den nyra som du skal operere bort dagen etterpå, og etter operasjonen så blir du gradvis bedre I stedet for å bli verre? Kan du tro at det mulig? Og det Mary Morrissey tenker I det øyeblikket at hun tror jo ikke eller hun tror ikke egentlig på det, men hun skjønner jo at den kvinnen her tror på det. Den dama her tror jo fullstendig at det mulig. Så hun hekter seg på den troen, rett og slett, for at hun jo I en situasjon hvor hun redd for livet sitt, og har en liten gutt hjemme, og hva har hun å tape? Hun hekter seg på den troen. Så hun sier noe sånt som at jeg vet ikke om det mulig, men kanskje. Og det den kvinnen svarer da, det husker jeg veldig godt, og det alt vi trenger. Et lite hjørne av sinnet ditt åpen for muligheten, la oss jobbe med det. Og I det øyeblikket så innså jeg for meg selv at, jeg trenger jo ikke å tro med hele meg. Jeg trenger ikke å tro med hele meg.
det kan godt være en del av meg som tviler. Det kan godt være en del av meg som sier nei, Anna, det får du aldri til, og jada, jada, jada. Alle de tingene. Men hvis et lite hjørne av meg er villig til å tro, så kan jeg mate den delen av meg. Jeg kan lene meg mot den delen av meg. Jeg kan fokusere på den delen i stedet for å fokusere på alle de trollene som sier alt mulig annet. Og jobbe derifra. Så det er egentlig svaret mitt på, må du tro med hele deg? Nei, absolutt ikke. Hadde du gjort det, så hadde du jo hatt drømmelivet ditt allerede, tenker jeg da. Ikke sant? Hadde vi trodd fullstendig, så hadde vi jo hatt det allerede. Så det er noe med å følge den lille, det lille der lyset av, ja, hva om det var mulig? Hva om det var lett? Hva om jeg kunne? Hva ville jeg elske i så fall? Og så ta det derifra, og da er vi jo over i den, det er det jeg kaller brofasen egentlig, det vi snakker om, fordi det er jo å bygge broa mellom tankesettet jeg har i dag, og tankesettet jeg har hvis jeg lever drømmelivet mitt, for det er jo egentlig to forskjellige tankesett jeg kommer ut ifra der, hvis det er i mening. Ja, ja, absolutt. Ja. Blander du også inn energier i dette her? Jeg vet jo at du ble litt interessert i åndelige prinsipper, eller er det mer mindset? Ja, jeg tenker det er to sider av samme sak, for alt er energi. Alt er jo energi. Og så lenge jeg puster, så vibrerer jeg i både kroppen min og i feltet rundt meg. Alt er energi. Og jeg tiltrekker meg mer av det jeg er, egentlig. Sånn at mye av det vi snakker om her handler jo om også ikke bare å, ja, ok, nå har jeg skrevet en visjon, men jeg går fortsatt og vibrerer i, ikke sant, på det nivået hvor, som skaper det livet jeg har i dag. Og at jeg, å vite det, at jeg tiltrekker meg ikke egentlig det jeg, det er jo law of attraction på mange måter. Jeg tiltrekker meg ikke egentlig det jeg ønsker meg, jeg tiltrekker meg det jeg er. Så hvem vil jeg være? Ok, hvis jeg visste allerede nå at jeg var den personen som levde det drømmelivet. Hva vil jeg tenke? Hva vil jeg føle? Hva vil jeg gjøre? Og der kommer vi jo over i handlingen, som jeg tenker er en viktig brikke som kanskje noen går glipp av noen ganger, fordi vi kan bli veldig opptatt av visjonsarbeidet og manifestasjon og mediteringen rundt det, som jeg tenker er veldig viktig, fordi det er jo det som setter oss i en frekvens. Og så vil vi koble handling på det. Fordi det er, uten handling så skjer det jo ikke egentlig noen ting. Så det jeg synes er interessant, det er jo der hvor vi kobler både vårt sjelelige selv, som er den delen av oss som vi kontakter når vi spør hva vil jeg elske, og så kobler jeg det med mitt menneskelige selv, som kan gå ut og ta handlinger. Ta den telefonen, ikke sant? Snakke med den personen, gjøre de tingene. Da blir jeg nysgjerrig, fordi, la oss ta det kjærlighetsforholdet ditt da. Du hadde jo sikkert tatt handling på å gå på date og møte menn. Men plutselig da, så møter du drømmemannen. Altså, det virker jo som det er noe magi her. For hva gjorde du forskjellig da? Ja, hva gjorde jeg forskjellig da? Det var jo en prosess over tid. Det var mange frosker langs veien der. Og da er det jo spørsmålet, når jeg da har vært på en date, som igjen, det var ikke han. Da kan jeg jo bruke det på mange måter. Da kan jeg si, det er det jeg visste. Dette funker ikke. Det kommer aldri til å skje for meg. Alle menn er sånn, eller bla, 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 alle de tingene. Det er lett å falle inn i det. Og jeg tenker at vi skal også la oss selv føle skuffelse. Det er en menneskelig følelse. Samtidig så kan jeg se på det som en del av en prosess. Hvor jeg har visjonen min. Helt klart, det hadde jeg. Så det var jo en viktig brikke i det. Jeg hadde visjonen min helt tydelig. Jeg hadde spurt meg selv igjen og igjen, hva er det som er virkelig viktig for meg i en relasjon? Hvilke egenskaper er det han skal ha? For at jeg skal kunne virkelig vokse og blomstre. Hvilke egenskaper er det jeg må ha for å kunne matche de egenskapene hos han? Og ikke gå på noe kompromiss med det. Så dette er virkelig viktig for meg. Så jeg jobbet masse med visjonsarbeid. Og jeg skapte meg bilder av hvordan denne visjonen, hvordan dette forholdet så ut, og hvordan, ikke sant, hvor jeg var i drømmehuset mitt, og jeg våknet opp i den senga, han lå siden av meg, jeg kunne liksom kjenne lukten av han, jeg gikk ned
Jeg tok et morgenbad, jeg kom opp igjen. Han sto i balkongdøra og ventet på meg. Jeg kom opp, ga meg en kjempeklem, sa at han elsket meg. Og den filmen snurret jeg i hodet mitt igjen og igjen og igjen og igjen. Jeg så ikke noe ansikt på han, men jeg kunne kjenne energien av dette mennesket. Og jeg kjente etter hvert hvem han var. Og det er jo han. Wow. Sammen med i dag. Fordi jeg satte meg på en vibrasjonell match med det. Men jeg tror et viktig spørsmål der er jo, hvem må jeg være for å matche det? Hvem må jeg være? Og være nysgjerrig på det i alle møtene og alle datene jeg var på. At jeg ikke spurte meg selv, åh, er dette mannen i mitt liv jeg skal møte nå? Men heller stilte med et åpent sinn, nysgjerrighet. Hvem vil jeg være? Ja, jeg vil være en person som får andre til å føle seg bra. Ikke sant? Fordi hun som lever den visjonen i det drømmeforholdet, hun er sånn. Hun er sånn som får kjæresten sin til å føle seg bra. Ok, så hva kan jeg gjøre da når jeg møter deg på denne daten for å få han som jeg skal møte til å føle seg bra? Uten å tenke på hva får jeg igjen for det, og ikke sant? Å nei, han er ikke mann i mitt liv, da driter jeg i han på et vis, men stille allerede nå som den personen. Og samtidig da litt nysgjerrighet rundt, ok, hvordan føles dette for meg? Når han er den typen person, når jeg er sånn, hvordan føles det å være nysgjerrig på det, og ta det som læring langs hele veien? Og så snurrer den filmen i hodet mitt, og ser for meg at det skjer her og nå. Det er ikke noe der fremme, det skjer her og nå. Jeg kan ikke drømme frem noe som ikke den uendelige intelligensen kan, eller har der for meg allerede. Du, det var interessant, jeg må bare stoppe deg. Du kan ikke drømme frem noe som egentlig skaperverket ikke har for deg allerede. Nettopp. Oh my goodness. Det må jeg bare ta inn. Vil det si at du ikke, altså, hvis du forsøker å visualisere noe, så bare kommer det ingenting, det stopper opp litt, så er det kanskje ikke dit du skal, men der det åpner seg, og du får tak i en drøm, så er det noe for deg? Ikke tilfeldig. Ha. Tenker jeg. Wow. Tilfeldig. Bob Proctor pleide jo å si, jeg hørte han si noen ganger at det er jo ikke 7 milliarder menneskesinn, det er ett sinn. Det er ett sinn, og vi er 7 milliarder mennesker som er sånn, hva skal man si, fysiske representasjoner av det sinnet. Eller den energien, kan vi si, som i en fysisk form. Og at vi da alle er koblet på et uendelig sinn, som er intelligent, som er responsivt. Og at når du da drømmer frem noe i sinnet ditt, så er det også drømt frem i den uendelige intelligensen. Og helt sånne konkrete eksempler på det er jo at det er jo ikke mer enn bare litt over 100 år siden vi mennesker lærte oss å sette oss i harmoni med elektrisitet, på lys i taket, ikke sant? Alle de tingene som jeg kan se på skjermen min og så videre. Men elektrisiteten var jo der alltid før det. Sånn at bare fordi noe ikke er skapt enda, så betyr det ikke at det ikke bor allerede, ligger der latent. Det ligger der latent, ferdig til å... Altså, mennesket kunne fly alltid. Men vi lærte bare ikke før i 1903 å sette oss i harmoni med hvordan kan jeg sette meg i en maskin og fly til den andre siden av jorda. Men det betyr, ikke sant? Så det betyr at alt som drømmes frem kan skapes på en eller annen måte. Det betyr ikke at bare fordi det ikke er gjort, at det ikke kan gjøres. Veldig spennende tanke. Og de som nå kanskje tenker, ja, men jeg sliter med visualisering, jeg klarer ikke å se det for meg. Er det andre muligheter til å sette seg inn i den tilstanden uten å nødvendigvis visualisere? Fordi at vi er jo sterke på forskjellige sanser, da. Ja, det er sant. Det er sant. Ja, jeg tenker det viktigste er å sette oss i den opplevelsen av at det skjer her og nå. Jeg er den personen her og nå. Og det er jo en måte egentlig å lure underbevisstheten. Og vi kan jo alle lure underbevisstheten. Et eksempel på det er å bare, hvis du ser for deg et øyeblikk at du holder en sitronbåt i hånda, og du kan kjenne den lukten av sitron, og du kan se de der små boblene av sitronsaft, og så ser du for deg at du tar den til munnen, og tar en skikkelig japs.
da i hvert fall hos meg, så begynner det å skje noe her. Ikke sant? Selv om jeg spiser ikke sitron. Så det er måter å lure underbevisstheten til å tro at det skjer her og nå. Og når jeg gjør det, så vil jeg mer og mer, når jeg gjør det hver dag, over, det er jo ikke noe som skjer fra en dag til en annen det her, det er jo en prosess over tid, men jeg gjør det mer og mer, at jeg lever meg inn i at jeg er allerede den personen som lever drømmelivet mitt. Så vil jeg mer og mer begynne å handle ut ifra den personen, fordi den personen tenker på en annen måte, handler på en annen måte, tar andre valg. Og der begynner det å virkelig skje noen ting. Så jeg tenker at det er jo ting som det er morsomt å eksperimentere og leke med. Ja, hvordan, ok, jeg synes det er litt vanskelig å visualisere. Det er andre måter jeg kan gjøre det på. Jeg vet noen av deltakerne i kurset mitt har for eksempel, de har skrevet en visjon, og så har de lest den inn som en lydfil til seg selv, og så hører de på den flere ganger om dagen som en historie. Noen lager seg sånn vision board med masse bilder som gjør at de får den følelsen, ikke sant? Som setter i gang den følelsen hos dem. Ja, så det er jo mange ulike måter egentlig hva vi kan gjøre det på. Jeg tenker det viktigste er ikke hvordan, men det er det å hver eneste dag, ikke hele tiden selvfølgelig, det klarer vi jo ikke, fordi det er jo derfor vi lever sånn som vi lever, men det å gjøre i hvert fall en eller annen gang i løpet av dagen, la deg selv få lov å kjenne at, liksom, hvis jeg visste at det allerede var mitt, hvis jeg visste at jeg allerede levde det livet, hvem er jeg da? Hva føler jeg? Det skjer her og nå. At vi virkelig lever oss inn i at det skjer her og nå. Veldig spennende. Nå har du jo delt masse allerede om hvordan vi kan gjøre mye av dette her. Jeg har lyst til å bare hoppe litt inn i affirmasjoner. Jeg øver meg på affirmasjoner nå, og tidligere så har jeg tenkt at de ikke funker. Jeg har følt at de ikke har funket. Og så har jeg vel tenkt at, jo, men du har vel ikke testet det ordentlig ut og gått all in, Jannicke. Så nå er jeg i en prosess hvor jeg gjør det, og jeg synes det er veldig gøy, og jeg leker med det. Og så jeg at du hadde en video om affirmasjoner, hvorfor de ikke fungerer, og jeg tror du endte med at altså, de fungerer, men de kan også ikke fungere. Det spørs litt hvordan man gjør dem, så hva er ditt perspektiv på hvordan vi kan få affirmasjoner til å fungere? Ja, og det er gøy da med affirmasjoner, og jeg har jo vært der mange ganger selv og tenkt, nei, dette funker ikke, og si det her til meg selv, jeg føler meg så dum, og jeg tror ikke på det. Det er jo noe som heter, du sier det ikke fordi du tror det, men du begynner å tro det fordi du sier det. Nok ganger, så jeg tenker at det viktigste, hvis vi vil... Affirmasjoner er jo veldig mye det samme som visjonsarbeid. Det er jo omprogrammering av underbevisstheten. Det er det det er. Så enkelt er omprogrammering av de mønsterne som vi har, som skaper noen resultater. Og så vil vi, hvis vi ønsker andre resultater, se noe annet i livet vårt, så må det skje, det må komme i noen andre mønstre, noen andre overbevisninger, trosystemer, kall det hva du vil, operativsystem. At hvis jeg hadde virkelig 100% trodd på den affirmasjonen, så hadde jeg jo allerede hatt det i livet mitt som den affirmasjonen sier. Så hvis jeg er villig da til å fortsette å si den til meg selv igjen og igjen. Og det er mange måter å gjøre det på. Jeg personlig tenker at det å ha et system for å huske å si affirmasjonen 3 ganger om dagen, morgen, midt på dagen, kveld, si det høyt, gjerne si det til seg selv i speilet, synes jeg er en veldig fin teknikk, og ha en rytme på det, være villig til å gjøre det igjen og igjen, også når en del av deg sier, men det kommer jo aldri til å skje, og hvem er du tror du er, eller altså, hva den er som dukker opp, og så plutselig en dag, ikke sant, så begynner det å skje et eller annet. Fordi du har vært villig til å bare bevege deg forbi alle de motargumentene og alle de tingene, og gjøre det igjen og igjen og igjen og igjen. Ord er jo veldig kraftfulle. Ja, fordi jeg tror av og til, hvertfall sånn jeg har kjent mitt eget ego og frykt, da, er at hvis jeg har forsøkt noe, og så skjer det noe, da, noe negativt, så har jeg tidligere, jeg har blitt mye snillere med meg selv nå, blamet meg selv og hånet meg selv litt sånn,
Haha, du trodde at de skulle funke, og du ser jo nå at det funket i hvert fall ikke. Nå ble du nesten straffet for det også. Forstår du litt hva jeg mener? For noe negativt skjer, og jeg har affirmert noe positivt, og så tenker jeg, ja, det er kanskje Gud som straffer meg, som sier at jeg er ikke verdt dette her. Jeg husker at jeg hadde mye av de tankene i min depresjon da. Så det var liksom sånn, jeg prøvde litt, ikke sant? Og så bare ble jeg slått tilbake, og da tenkte jeg, nei, det er ikke noe vits. Kan jeg like godt bare være der nede? Ja, nettopp. Så tror du, og det er veldig depressive tanker som bare tar over, ikke sant? Og tar tak i enhver negativ ting som et svar på hvorfor jeg ikke kan være den versjonen jeg egentlig ønsker å være da. Ja. Og da er det tøft å dra seg opp, og du har jo vært deprimert selv, så kjenner sikkert til litt i tankene selv. Tror du kanskje at livet kommer med litt sånne tester? Å, ja. Absolutt. Ja. Okay. Ja. At hver utfordring er en mulighet for å bli kvalifisert for det neste nivået, egentlig, av oss. Ja. Og at i enhver situasjon, så, altså vi kan ikke velge alt som skjer med oss. Men vi kan velge, vi har 100% autoritet over tankene vi tenker, handlingene vi tar. Det er egentlig de to tingene. That's it da. Jeg kan ikke bestemme hva andre skal si, og hva som skjer der ute, men jeg har 100% autoritet over tankene jeg tenker, og handlingene jeg tar. Så hva tenker jeg om det som skjer? Og velger jeg å tenke om det? Den autoriteten har jeg. Fullstendig. Og det kan vi jo lett glemme selvfølgelig, i en utfordrende situasjon, og jeg er ikke perfekt på dette, og det tror jeg aldri noen er. Det er jo alltid en prosess og en læring. Men jeg tenker at jeg etter hvert blir bedre og bedre på det jeg kaller trykke på den interne pauseknappen. Avbryte et mønster som viser seg hvis det ikke er positivt. Avbryte det, pause et øyeblikk, trekke pusten noen ganger. Spørre meg selv, hva vil jeg elske for eksempel? Eller hva kan jeg være takknemlig for her? Hva er det som fungerer? Er det noe som fungerer her? Hva er det? Hva er den beste versjonen av meg som jeg kan hente inn i dette øyeblikket akkurat nå? Det er ulike måter å snu den energien på. Men det er ikke lett da, ikke sant? Når en del, selvfølgelig, når en del bare har lyst til å gå til det negative, lyst til å dra i den retningen. Men jeg vet at alle har den autoriteten til i øyeblikket pause det, og vite at ok, en del av meg har lyst til å gå i den retningen. Men jeg vil ikke ha det gir meg å gå i den retningen. For jeg vet jo, det gir meg jo bare mer av den dritten der. Jeg vil ha noe annet. Og kan jeg være villig til å trosse den delen av meg som vil dyrke misnøyen, pakke meg inn i selvmedlidenhet og offerrollen og alt det? Kan jeg gå med en annen del av meg i dette øyeblikket som jeg vet vil gi meg noe annet i lengden? Og det er jo klart at når vi, sånn som jeg var da, var veldig godt trent i å se etter det negative, se etter problemene, hva som ikke fungerer, hvorfor jeg ikke var bra nok, hvorfor jeg ikke fortjente, hvorfor, ja, alt mulig, så er det et arbeid. Det er jo et arbeid. Det kan jeg jo være helt ærlig om, at det er et arbeid som skal gjøres, og det er igjen å trykke på den interne pauseknappen, gå i den andre retningen. Trykke på den interne pauseknappen, gå i den andre retningen. Og så etter hvert så blir det mer og mer lettere, fordi det er mer og mer det jeg automatisk går til. Ja, jeg opplever akkurat det samme. Det har vært en litt sånn åpenbaring for meg, for jeg har fokusert veldig mye på traumarbeid og shadow work, og så har det i det blitt litt mye fokus på alt jeg skal fikse, og at jeg ikke healet ennå. Selv om jeg vet at jeg er whole and complete, så har det blitt mye fokus på det da, som et svar på ting som ikke funker i livet mitt. Og da må det være et core wound, eller et sår, og det må jeg finne, og sånn og sånn. Og så har jeg begynt å rette mer fokus, fordi det har vært en reise for meg da, gjennom alle disse intervjuene og min selvutvikling. Jeg startet med veldig positiv tenkning, og så følte jeg at det ikke funket, og så tenkte jeg, å nei, jeg må dykke dypt. Men nå har jeg kommet litt til det at vi må gjøre begge deler.
Det er veldig fint å få kontakt med det indre barnet og hele ting. Samtidig så må jeg også, når jeg har gjort det, så i min hverdag resten av tiden, så må jeg helt inn fokusere på hvor det jeg vil, og hvordan vil jeg føle meg. Akkurat det du snakker om i dag, sånn at den plutselig så vipper det over da, til at det blir naturlig. Så jeg tror det mange prosesser som skjer egentlig samtidig. Fordi der vi har mest fokus, det jo det vi gir energi også. Samtidig som vi ikke skal være overfladisk og trykke ned det som faktisk et problem som vi trenger å se på. Ja. Så jeg tror det litt sånn parallelle prosesser der. Ikke stikke i hodet sånn og late som ja. Og så det ikke egentlig det vi føler. Ja. Nei, så det jo litt med å føle hva vi føler også. Men samtidig, det så lett å gå ned til de negative tankene, fordi det trygt. Det jo trygt å være der. Og det klart at nå har jo vi en samtale her og trekker fram noen av de noen prinsipper, men det så mye mer. Det så mye mer og nyanser og ikke sant? Ja, du jo inne på noen veldig, veldig viktige ting som jeg tenker også handler om kanskje det høres ut som en klisjé, men å kunne elske seg selv. Slett. Å kunne elske seg selv, å kunne elske historien sin, alt som har skjedd, alt som ikke har skjedd, alt jeg har gjort, alt jeg ikke har gjort, og å komme fra den først og fremst kjærligheten til selve. Aller først. Tilgi seg selv kanskje også? Tilgi seg selv, kjempeviktig. Ja, absolutt. Kan du fortelle litt om ditt arbeid i dag, hvordan du jobber, og jeg vet at du også har en gratis masterklasse som du tilbyr folk da? Ja, ikke sant? Måten jeg jobber på, det litt... det dette systemet som vi snakker om i dag, som klart at vi kan ikke gå inn i alle detaljer i det på den tiden som vi har akkurat nå. Men det jo et system som ligger i bunn gjennom alle måtene jeg jobber på. At jeg har kurs i forskjellig type lengde og coaching i forskjellig type grad av personlig oppfølging utifra hvor man ønsker å være. Og så har jeg en del måter hvor jeg også gir for eksempel webinarer, masterklasser, hvor vi går gjennom noen veldig viktige prinsipper som man kan ta med seg videre. Så det jeg tenkte på i dag spesielt var den masterklassen som jeg har, som handler om det å kunne også overkomme det som de store utfordringene i livet, ikke sant? Livets tøffeste terreng. Å kunne skape drømmelivet, uansett omstendigheter. Det jo noe av det vi har snakket om i dag, at ja, omstendighetene på en måte omstendigheter, så mener jeg problemene og historien og hvordan tingene ser ut i dag. Og at det måter å navigere også gjennom små utfordringer, store utfordringer, og bevege oss videre og kunne skape ut ifra det, i stedet for å la det ryste oss, så kan vi la det faktisk reise oss til et neste nivå. Så det en ting som jeg tenker et veldig veldig mange setter pris på, akkurat de verktøyene hvor du lærer hvordan kan du bygge enda sterkere sjelelige muskler for å overkomme alt det som utfordringer og problemer. Noe av det ser jo kanskje mindre ut enn andre. Noe av det de virkelig store tingene hvor vi kjenner at vi kan bli nærmest blåst over enda. Men det måter å bygge sjelelig muskler på, sånn at vi kan stå stødig gjennom alle utfordringer i livet, og bevege oss og bruke det til å faktisk skape det vi ønsker å skape i livet. Så det en måte som jeg kan bidra videre til deg som ønsker å lære enda mer om disse prinsippene. Så spennende, da legger jeg bare linken til den under her. Ja, ikke sant? Så bra. Så bra. Og den helt gratis, og varer i, det vel cirka en time. Den masterklassen varer. På tampen av intervjuet, kan du dele for de som ser på i dag, hva kan de gjøre som det neste rette steget? Du snakker om neste nivå, det jo din greie. Er det noe de kan begynne med i dag, det ene steget de kan ta mot drømmelivet? Ja, godt spørsmål.
Ja, jeg tenker at vi har jo så vidt vært innom noen øvelser som jeg ofte innleder med i mange av webinarene mine. Ikke akkurat i denne masterklassen, men i også veldig mange av webinarene. Da ser vi på, ok, hvor er det jeg opplever at livet mitt er i dag? Og så deretter, hva ville jeg elske hvis jeg kunne gjøre, ha, være hva som helst? Så det er et sted å begynne, rett og slett. Det er å gå gjennom de ulike områdene, og jeg pleier å dele inn i fire områder, som er helse og velvære, kjærlighet og relasjoner, frihet, og da tenker jeg tidsfrihet, økonomisk frihet, og så er det det jeg kaller virke, som er arbeid, jobb, hobbyer, alt det vi gjør, ikke sant? Helse, kjærlighet, frihet og virke. Og så spørre seg selv, rett og slett, her er vi jo inne på å anerkjenne lengsel og misnøye. Ok, på en skala fra 1 til 5, der 1 er det laveste, 5 er det aller beste scoren, hvor vil jeg rangere meg selv? Og så sette en score i de ulike områdene. Det er en øvelse som kan være ubehagelig for mange å gjøre akkurat det, men det er en modig øvelse i å se på, ok, hvis jeg vil forandre noe som jeg først vet hvor jeg er i dag, hvor er det største rom for forbedring? Hvor er det livet virkelig nå ber meg om å gjøre en endring? Og derifra, når vi vet det, så kan vi spørre oss selv, ok, hva vil jeg elske? Hvis alt dette var løst, hvis alt dette var løst, og jeg levde drømmelivet mitt, hvordan kunne det se ut? Og bare begynne å skrive det som dukker opp. Ikke sånn, tenke på at det skal være riktig eller korrekt, men bare skrible ned det som dukker opp. Og da vil jeg også invitere til å skrive det i nåtid. For at så lenge noe er der fremme, så vil det alltid være der fremme. Nå skriver jeg nåtid. Jeg er så glad og takknemlig nå som jeg lever drømmelivet mitt. Det og det skjer. Jeg har sånn og sånn. Jeg gjør sånn og sånn. Jeg gir det og det. Jeg reiser der. Jeg jobber med sånn. Ja, ikke sant? Og bare beskrive det. Og begynne derifra. Og så er vi jo over i, ikke sant, den delen som handler om å lukke gapet mellom tankesettet i dag og tankesettet i visjonen, og bare vite det at det er to ulike tankesett. Jeg har et tankesett i dag, den personen som lever drømmelivet mitt har et annet tankesett, så et eller annet sted så må det lukkes da, det gapet, og det gjør vi jo nettopp ved å hver eneste dag på en eller annen måte finne en måte å koble oss til den visjonen på, og kjenne at yes, jeg lever det livet allerede nå, jeg er den personen. Hvis jeg visste at alt dette var mitt allerede, hva vil jeg tenke? Hvilken handling vil jeg ta? Hvilken handling vil jeg ta? Koble handling på. Og det er i korte trekk egentlig hvordan vi lukker det gapet. Veldig spennende og veldig inspirerende, Anne. Tusen hjertelig takk for at du stilte til intervju, og spennende å bli kjent med deg, og lykke til videre med ditt arbeide. To spread the good word. Jeg synes det er så viktig å ha disse samtalene, for at vi kan forstå at vi er så mye mer, og at det er mer potensiale, og hva som er mulig, og at vi alle baller med gjerne de samme tingene, mange av de samme tingene, og at det er mulig å overkomme dem, og du er jo et eksempel på den transformasjonen, eller forvandlingen da, at forvandling er mulig uansett hvor du er, og hva du har opplevd. Så tusen takk, og jeg deler linken under her til denne masterklassen, så kan du få med deg den. Ja. Masse lykke til videre. Takk skal du ha, Jannicke, og like måte. Jeg synes det er veldig, veldig viktig det arbeidet du gjør i å spre åndelige prinsipper for selvutvikling på ulike måter. Fordi det vil jo alltid være sånn at det jeg sier resonerer med noen, det noen andre sier resonerer med noen andre, det du sier resonerer med noen. Så jeg synes at det er et veldig, veldig viktig arbeid som jeg setter stor pris på. Ja, tusen takk for det. Det er litt vår greie at jeg nettopp liker å dele forskjellige perspektiver fra forskjellige lærere, og jeg opplever at vi sier mye av det samme allikevel. Bare med forskjellige ord. Nettopp. Takk for at dere så på, og masse lys herfra. Ha det bra! Hei, og tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så må du gjerne abonnere på kanalen. Du kan også klikke lik på videoen, eller legge igjen en kommentar under videoen. Sjekk gjerne også ut mine andre videoer på wisdomfromnorth.com, eller wisdomfromnorth.no, eller på denne YouTube-kanalen. Vi ses i neste video.